til Kornetek sin julekalender. I dag er det 17. desember, og vi skal åpne enda en pakke. Vi tar den store her, vi. Vi får bare åpne denne her. Vi ser hva vi får. Dette ser ut som et sånt giga sånn der tre på rad-spill, men det er en t-skjorte-bretter. Lurer på hvorfor jeg får denne. Er dette et lite hint om at jeg skal begynne å brette mine egne t-skjorter? Kanskje? La oss få den ut av plassen og se hvordan den funker. Nå skal jeg vise dere hvordan denne funker. Først så tar du fronten ned oppå her. Så har du brettet ut armene sånn her, helt rett ut. Og så genseren selvfølgelig rett på bordet, så kan du godt dra i bunnen sånn den er rett. Så tar du og flipper den ene over sånn, og så tar du og retter opp den her. Og så tar du den opp igjen, og så tar du den ned igjen, og så retter opp på denne siden også. Så tar du den floppen som er under her, bretter den over sånn, så tilbake igjen. Så har du den. Perfekt bretta genser. Den her kan brette t-skjorter selvfølgelig, og gensere og forskjellige sånne ting. Hvis du er interessert i den her, kan du kjøpe den på teknikkmagasinet, eller så kan du lage den selv av pappbiter. Jeg har livet en link i beskrivelsen på en fin video som viser deg hvordan du kan lage den selv, eller hvis du er for lat, så kan du bare kjøpe den på teknikk. Det var alt det vi hadde her for i dag på Kornetek sin julekalender, men vi ses i morgen klokka 7. Ha en fin dag!